President, det var i utgangspunktet en krevende situasjon i Libanon, og før Syria endte i en krig- og konfliktsituasjon. Vi vet at det er sterke motsetningsforhold mellom ulike grupperinger, men man har de senere årene greit å håndtere dette. Men i en situasjon hvor Syria har gått ifra å være et mellominntektsland for 4 år siden til å være en humanitær katastrofe, og hvor, som interpellanten var inne på, Hizbollah og viktige deler av den shia-muslimske befolkningen i Libanon støtter opp om Assad, og resten av befolkningen ikke gjør det, så har det også skapt ganske store interne konflikter. Og Hizbollah deltar jo nå aktivt med soldater som kjemper på Assads side i Syria. Flere tusen som befinner seg i Damaskus, og som nå er i området og mot Aleppo. Det som er helt avgjørende i årene fremover, er at vi fortsetter å trappe opp den internasjonale støtten og solidariteten til Libanon. De humanitære behovene er enorme. Et område som jeg ønsker at vi i Norge skal gjøre mer innenfor, er blant annet dette med utdanning. Stortinget har jo vedtatt nå et forslag fra regjeringen om at vi skal trappe opp utdanningssatsingen med 640 millioner kroner til neste år. Jeg mener at vi skal ytterligere gjøre mer innenfor dette No Lost Generation. Når det gjelder flyktningebarn som har kommet til Libanon, mange av de står i en situasjon hvor de ikke får og ikke har tilgang på skole. Vi samarbeider nært med Gordon Brown, som er generalsekretærens spesialutsending for utdanning, ikke minst når det gjelder Libanon. Vi vil fortsette å støtte opp om flergiverfondet. Det ser veldig mørkt ut for de flyktningene som nå er i Libanon. Men vi må bidra til at deres liv blir bedre enn hva det er i dag, gjennom den støtten som jeg redegjører for, og gjennom ulike FN-organisasjoner. Når det gjelder palestinerne og palestinske flyktninger, så er deres situasjon vanskelig, og vi vet at mange palestinere som har ønsket å flykte fra Syria ikke kommer seg ut, og vi ser også at grensene til Jordan og til Libanon nå, grensekontrollen er strammet til. Når det gjelder situasjonen for palestinske flyktninger som har befunnet seg i 100.000 tall i Libanon i alt for mange år, så har vi et nært samarbeid med FNs organisasjon UNRWA. Lederen av UNRWA var jo på besøk i Norge for en ukes tid siden, Pierre Crambull, og vi diskuterte hvordan vi kan støtte opp om hans arbeid og hans visjoner for UNRWA.